Det skjedde så plutselig, og det skjedde så overraskende, og det skjedde så voldsomt. Til å starte med så skjønte jeg jo ingenting om hva det var for noe. Punken var ute og spytte. Spytte på alt jeg ikke likte. Når jeg tenker på punkopprøret, så tenker jeg på noe som er veldig aggressivt. En generasjon som er veldig sint. Man får knust trynet, liksom, fordi at man liker musikk, så slutter du ikke å like musikken. Du bare liker musikken enda mer. Har du lyst til å prøve det? Ja, da gjør vi det. Hvis du hadde et band, du kalte det for dritt, og du kunne to låter med en akkord i, så fikk du lov å opptre. Jeg hjemløs og deilig. Høsten 78 eller våren 79, jeg ikke helt sikker. Kjelleren, Chateau Neuf. Kaoset er alt overskyggende. Forsterkerne piper. Scenen er full av folk. Gulvet foran scenen, der er det en sånn uoverskuelig masse som bare velter rundt. Og midt i flokken på scenen står det da en fyr med solbriller på og messe fram igjen og igjen. Nostalgia is no more fun. Paranoia has just begun. Og det er feedback, og alt er bare kaos. Herregud, for et inntrykk det gjorde også. Det var eksplosjonen som var viktig, det var energien, og det var den følelsen at det er mulig å skape en gruppe med outsidere som sammen blir noe mer, og som kan utrette noe. Det var jo lov til å gjøre pop, liksom. Det var jo selvfølgelig utrolig befriende. Vi var jo sånn opprørere hele tiden, rett og slett. Vi ga rett og slett faen. Det som er så fascinerende med punken er jo at den er så lite definerbar. Og at den er så romslig. Du kan få lov å være hvem du vil innenfor punken. Og så er det selvfølgelig noen som har sterkere meninger enn andre om hva punken skal være for noe. Ekte punk har jo en ganske sånn knallhard holdning, og er fortettet og aggressiv og energisk, og vil på en måte rive ned. Og det er en sånn destruksjonens poetikk i det, at det er en verdi i nedrivningen, og med en gang du blir for optimistisk og gladlynt, så er det ikke ekte punk lenger. Hva er det som er så bedritent da? Nesten alt. Aha. ABBA, 9-timen, Dagsrevyen, skole, lærere, gymlærere og Torbjørn Egner. Nei. Du, unnskyld meg, Tor, hva er det som er feil med Torbjørn Egner da? Kardemommeloven. Hva er det som er så jævla galt med den? Det er en stor feil løgn. Du skal ikke plage andre, du skal være grei og snill, og for øvrig kan du gjøre hva du vil. Er ikke det en slags form for anarkisme, egentlig? Jeg opplevde ikke punken som en del av rocken. Jeg husker, jeg identifiserte meg ikke med begrepet rock overhovedet. Punk var noe annet enn rock, selv om i dag så ser vi at ja, det er skranglete spilt rock'n'roll, liksom. Det dreide seg om attitude, det dreide seg om tekster, det dreide seg om hvem du assosierte deg med, hva slags sammenheng disse bandene sto i, da. At det ble helt naturlig å på en måte å avskrive alle andre artister. Det startet jo egentlig med Robert Mitchum og Jerry Lee Lewis. Da begynte jo punk. Jeg vil si at det startet med Bo Diddley. Jo. Man kan si at Robert Johnson var den første punkeren. Det må ha vært vel så sterkt å se Elvis rikke på hoftene på nasjonal TV på midten av 50-tallet i USA, som det var å se Sex Pistols banna på TV i beste frokost-TV-tid 20 år etterpå. Shit.
Og imellom der så hadde du Beatles og garasjerocken fra USA, ikke minst. Og du har elementer av kunst og film og dadaisme og Kurt Schwitters med sin klipp og lim fra ting han finner på gata, liksom. Det tråder i alle retninger. For meg startet punken med Velvet Underground og Andy Warhol. De hadde en energi og et revolusjonerende visuelt uttrykk. Altså, punken startet i prinsipp liksom, med den der monomane tregrepsrocken som Stooges hadde. Lunta har tent når du hører Raw Power som 13-åring. Og når du da hører New York Dolls et par år etter, så tenker du sånn, shit, liksom. Nå har jeg endelig oppdaget, liksom, dette er råskap. Dette er sånn skikkelig råskap. Altså, punken startet i New York. Det er ikke noe tvil om at det var Ramones og Richard Hell. Scenen i New York med miljøene rundt CBGBs og Max Kansas City, det var vel det som var essensen i det som Malcolm McLaren tok med seg over til London og putta inn i Pistols. Man snakker om røtter fra liksom, Ramones og Johnny Thunders og det, som jeg synes ikke er riktig, fordi det er rock'n'roll de spiller, og det er dritbra rock'n'roll, er veldig fint, men det er streit rock'n'roll, men Pistols er noe annet. Jeg tenker at det sannsynligvis er teknisk riktig at det startet i USA, men for meg startet i England. For meg var det, er det sånn uløselig knyttet til London, til gatemote, til den ungdomsgenerasjonen som ikke fikk til utdanningen sin, som ikke hadde råd til fine instrumenter og som begynte å spille med det de hadde. Det kommer litt an på også hvem er det som starter en bevegelse. Er det det første mennesket som tenker ut en tanke eller lager et symbol, eller er det de som bringer det ut til massene? For meg så er Nevermind & Bollocks biveren. Jeg synes det er verdens beste hjelp. Jeg har kjøpt sikkert 50 stykker av dem. De live-opptredene de hadde på TV, det var jo magisk. Det forandret jo livet til alle som var opptatt av ungdom. Say something outrageous. You dirty bastard. Gone again. You dirty fucker. What a clever boy. What a fucking rotter. Det skjedde jo noe helt nytt etter Anarchy. Det er liksom før og etter det, synes jeg. I'll be seeing you soon. I hope I'm not seeing you again. From me, though, good night. Også 70-tallets periode var på mange måter musikalsk forferdelig kjedelig. Altså. Hvis du går tilbake til Oslo 77-78, så kunne du lese i Dagbladet hva som skjedde på byen. Så var det jo jazz, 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 jazz. Det var liksom Gullfisken, det var Hot House, det var Jazz Alive, og det var Klubbsju, var det veldig mye jazz. Den tradisjonelle rockeverdenen hadde jo tatt av fullstendig med 20-minutters låter. Okay? Altså, det var jo helt koko, liksom. Før punken kom, så hadde du band som spilte to låter av 20 minutter. Da punken kom, så begynte du plutselig å finne band som spilte 20 låter på 20 minutter. Jeg hatet jo norsk rock. Det var sikkert 200 band i Trondheim, og alle hadde samme repertoire, mer eller mindre. Og så kom det noen og sa at det er faktisk greit å spille noe annet. Og det er greit å finne på det selv og synge på norsk. Og musikalt sett så var det mest at bordet var tomt. Det sto ingen der. Punkerne kunne bare gå inn og ta plassen. Punken kom jo veldig sent til Norge, så det skjedde veldig lite. Det var jo allerede ett år siden Ramones og et halvt år siden Sex Pistols hadde slått igjennom. Og i Norge var det nesten ingen som brydde seg om det her. Det var jo en subkultur som knapt nok var sub. Vi satt der liksom oppe på denne stubben vår og kikket rundt og lurte på sånn, ja, når er det noe skjer her da? Jeg inviterte en jente jeg var litt forelsket i på Sex Pistols. Jeg tror det var kanskje ikke det lureste trekket i den retningen. Det var ikke mulig å få billetter, for alt var utsolgt. Du hadde slåss seg i årevis for å få lov til å ha langt hår. Eller du fikk ikke lov, men du hadde det likevel. Plutselig så var det mer å klippe seg. Jeg mener å huske for eksempel at de spilte musikk før bandet begynte. Og så dempet de litt musikken og sa, vi vet det er første gang det er en punkekonsert i Norge. Ta det med ro, folk. Og så var det musikken opp igjen, og det skapte jo en sånn der forventning om at her er det noe farlig, noe litt sånn der på kanten som kommer til å skje.
så så vi Sid Vicious. Der finner jeg en Sid Vicious bak I gardinene der, ikke sant? Hallo, hallo! Det finnes jo opptak av den konserten. Jeg tror det noen som står og roper God save the queen, God save the queen. Det lurer jeg på om kanskje kan være oss da. Jeg husker Jan Teigen stod ved siden av meg, og alle penger var foran. Og det gikk bare glass og øl på hverandre. Det alltid noen som skulle provosere. Det var jo en sånn, liksom en anti-helt-greie ved punken var sånn at selv om Johnny Rotten var en helt, så skulle alle prøve å vise at de var tøffere enn han. Liksom. Så han ble jo sikkert utfordret liksom, 10 ganger om dagen I 3 år. Liksom. De spyttet øl på oss, og det var ganske aggressivt og heftig og sånne ting, så det var veldig sjokkerende. Det var ikke noe sånt, jeg hadde aldri sett noe sånt før. All right. Just stop the fucking spitting. Folk begynte å spytte på dem, for de hadde jo lest det, at de skulle. Det gjorde ikke jeg, for jeg skjønte at det kunne jo ikke være noe særlig å bli spyttet på. Når de begynte å spille, så låt så jævlig bra. De spilte så rå, og gjennom bare små forsterker på full guffe. Bare 2 låter hadde vi gjort, og det var God Save the Queen og Did You Know Wrong. Da. Men når den endelig kom, da, så var vi jo helt vilde av kjøttet. Jeg husker det nesten ikke, det var bare en sånn rus, nesten bare det å oppleve det. Det var rart. Det var som, liksom, det var som å komme noen fra framtiden, eller fra sånn, ja, det var sånn romskip hadde landet på en måte. Ja. Det bare ga meg kick, altså. Det som var litt deilig med Trondheim på den tiden, det var jo at ingen hadde definert punken, ingen visste hva det var, så det vi gjorde var punk. Det var ingen som uniformerte seg, det var bare en energi og en greie som var der, sånn veldig lite fasade. Altså, vi som bodde I Trondheim hadde jo han Stein Groven, eller Casino Stil, som skrev en sånn rapport fra London på musikksiden en gang I uka. Så derfor fikk jo vi jævlig tidlig litt sånn, ja, et sniktitt inn I en greie da. Adresseavisen var den første avisen I hele verden som hadde rapport om Sex Pistols og bildet dem. Sånn at ungdommen følte med på den spalten for den var så kontroversiell. Alt som ble skrevet var jo om bråkmusikk, da, kan du si. Som ble beskrevet som aggressiv, ja, hard musikk da. Og det var ekstremt viktig for både meg og hele miljøet I Trondheim at vi fikk rask tilgang på informasjon fra det som skjedde I London. Jeg visste umiddelbart at det her, det var noen ting for meg. Det litt viktig å forstå det for å forstå hva det var som foregikk der på slutten av 70-tallet. Hvor fryktelig avsidesliggende Trondheim var den gangen. Det var mye lenger unna verden da enn det nå. Det kom jo aldri noen til Trondheim for å spille. Altså, der, hvis du skulle høre noe live musikk der, så måtte du spille selv. Om alle bandene fra England som skal komme og spille her. Når de kommer ut, det viser seg hver gang. Arrangørene har brukt opp alle pengene til MKROE. Det så mye vi skulle ha gjort. Da vi begynte å vanke på stripa på Karl Johan på lørdager, så var det sånn, det var 2... Så var vi 4, så var vi 7, så var vi 11. Gå og gjem deg, jeg vil bare ha ditt kjønn. Brøkke deg til siste stund. Herverk opplevde jeg som et sånt viktig markørband. Det var jo det mest sentrale og det mest samlende bandet. Jeg ser på kroppen. I begynnelsen låte helt grusomt, men etter hvert så øvde de, og de hang sammen. Du spiller trommer, og vi 2 spiller gitar. Så enkelt det. Og så begynte vi liksom da å spille. Vi var ikke så gode til å stemme gitarene heller, hvis jeg husker rett. 1, 2, 3! Telt til 5, så slår du 1, 2, 3, 4, 5. Og så var det sånn, flytt den ned 2. Spill 3. 1, 2, 3. Jeg titter ut med å spille så fort som du kan, eller litt fortere enn det du får til.
den virkelig styrken med punken var vel at den var et slags lavterskeltilbud for folk som ville opptre. Jeg tror ikke når jeg hørte punk eller var så et punkband spille, så tenkte jeg nok det samme som veldig mange publikum, at det der kan jeg gjøre. Du trenger tre korder og en eller annen reiseradio, og så du I gang. Kun en sånn strofe fra Cramps. Dun-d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 un. Når det kunne på en streng på bass. Uken etter så stod jeg på scenen. Vi hadde jo ingen planer overhovedet. Vi skulle jo ikke bli musikere, vi. Vi var ikke der. Vi hadde ingen plan. Vi hadde ingen... Skulle ingen sted. Jeg hjemløs og deilig. Det vel høyspent og løper som deg. Elektrisk ueslår, elektrisk hjerteslag. Jeg sokskanna lobotomag. Høyspent, elektrisk og deilig. Beste bandet synes jeg var kjøtt. Jævlig, jævlig fett. Og vi ikke sperret inne I det rommet med 10.000 fluer. Det var beste musikken vi har hørt. Det synes kanskje at det en av de beste som gir til Norge ennå. Det helt fantastisk. Og det som så kult med at de hadde tatt seg tid til å få bra lyd, da. Hvis du regner kjøtt som et punkband, så nok det punkbandet det lyttes mest til i Norge I dag. Den kjøtt-mini-hjelpen, da, det vel, mener jeg, fremdeles den kuleste, beste plata som gitt ut I Norge. Dere har jo lavd noen plater. Hvordan var det å lave den første plata, da? I forhold til det dere driver med nå? Den første plata, da kom vi inn I studio, og sa vi til teknikeren at nå må ikke skru på en eneste knapp. Fordi vi skal låte kjeller, ikke sant? Og sånn låter det også. Helge Gårdar synes jeg var en helt fantastisk mann. Han hadde et intellekt som veldig få norske punkere hadde, rett og slett. Hans politiske blikk på vår samtid på det tidspunktet var bare helt utrolig inspirerende og motiverende. Jeg synes musikk skal gå I mellomgulvet og I beina og litt I huet også. Du måtte være litt smart for å skjønne det. Men du kunne også digge det uten å være smart, ikke sant? Punk eller ikke, men altså der og da så var de punk. Skal du tyle, har du valget mellom 10-til eller 30-til, det 30-til det 0-til, det kli-til, det greit. Jeg tror aldri vi betraktet oss som et punkband. Vi var noen år eldre enn den typiske punkeren. Så når punken kom, når nyveiven kom, så ble det for oss innmari naturlig å begynne med noe som ligner. Jøss, her kan du gjøre ganske mye og få til ganske mye uten å være en studioflinkes. Sverre Knudsen hadde jo kommet til byen og så gikk rundt og spurte alle som hadde kort hår om de kunne tenke seg å begynne å spille I band. Første bandet jeg hørte, som jeg jo for øvrig var veldig stor fan av, det var det aller verste. Det det beste ever. Jeg har ikke hørt noe om at det ikke før eller senere. Kan, tror jeg, bortimot alle tekstene en dag I dag. Vi trengte bare 3 halvliter, og så danset vi hele kveld, og så var vi ruset på det I 14 dager. Mens jeg spilte I det aller verste, så tror jeg ikke jeg så på meg selv som punker. Det var det på en måte fansen som var. De var de eneste som skjønte den musikken, ikke sant? De etablerte musikklytterne, hvis man kan si det sånn, I Norge, de synes bare dette av prinsipp var fælt. For meg så representerer det et sånn frihetssyn og et ungdomsopprør og en råskap og noe veldig vilt som ofte sliter med å finne hos andre, da. Jeg tenkte ikke at det var ordentlig punk. Det var ikke. De aller verste likte jeg aldri.
Det ble for tikk-tikk-tikk-tikk-tikk. Nei. Mi-mi-mi-mi-mi-mi-mi-mi. Punk, i hvert fall tidlig punk, hadde veldig aksept og nesten elsk for reggae. Altså, det var liksom sånn black and white, unite and fight. Ingen andre kunne spille sånn som oss, nettopp fordi det var ingen som hadde nøyaktig de samme begrensningene som vi hadde. Så det var grensene som på en måte var det som forløste de aller verste. Men så kom jo Vannskrekk i Trondheim. Og de var bare, altså det var jo en helt utrolig opplevelse sånn for punkrock-instinkt å se det der, vende det der med sånne små unger. Vannskrekk var jo folk på min alder. De var ikke levninger fra hippietida. De ble født samtidig med punket. Vi hadde ikke noen fortid som frikere, på en måte. Vi kom rett inn i punken som 15-åringer, liksom. Vi var født sånn, mer enn hadde blitt sånn. Det som kom ut av dem var liksom sånn, det var et kollektivt knyttneveslag. Vannskrekk var fire veldig ryddige gutter da. De hadde veldig mye energi. De hadde jo øvd et år før de spilte ute, mens andre spilte ute et år før de øvde. Litt sånn enfoldig egentlig, å stå og holde på og gjøre det samme om og om igjen så mye som vi gjorde. Vi ble aldri leget. Det var jo fantastisk å jobbe med de gutta, for de var jo bare... De spilte jo bare så tight og fort og tøft. Og det var ingen som var interessert i Vannskrekk når det foregikk. Vi hadde noen som syntes vi var jævlig kul, da. Det hadde vi. Men dem kjente vi også, altså. Så var jo et band som jeg var veldig fan av, da, som jeg stod foran på alle konserter, og det var jo Depress. At vi heter Derillos er på grunn av Depress-navnet, liksom. Det var jo stort sett tradisjonelle polske folkemelodier som man bare spilte på 10-dobbelt tempo. Vi slo ned som en bombe da EP-en deres kom. Og blokk-to-blokk-hjelpen var også helt sånn vanvittig. Depress var rockestjerner på en måte i Norge. Andre enn Ebb som sto der med den der hammeren sin, ikke sant? Og slo på den der håndbolten. Det var helt fantastisk, altså. Det brukte jeg som symbol på en måte på blokk-to-blokk. Symbol for solidarność. Verftet og det som skjedde i Polen. Han hadde jo veldig mye rare ting for seg, blant annet den der fiskepuddingen. Den musikken som vi gjorde var egentlig sånn, på en måte videregående punk. Så det var ikke, det var på grense, og det var post-punk, eller mener, New Wave var der, intelligent punk, muligens. Men Depress kom litt på kant med hardcore-miljøet i Oslo, da. Fordi at de spilte på natt i 1. mai-konserten 81. Det var jo ikke akkurat urban warfare, det som skjedde på Karl Johan natt til 1. mai, men altså, det var jo herping, da. Vi som ikke etterkommer anmodningen fra politiet, vi blir pågrepet og bøtelagt. De ungdommene som var i byen natt til 1. mai, det er det jeg kaller negativ ungdom, eller organisert pøbel. NRK tok ansvaret for å holde ungdommen borte fra gata. Og så har de nå for en gang skyld laget noen nattrock-kjern. Det var fordi de skulle holde ungdom hjemme, ikke sant? Da passer rock for NRK når de skal passivisere ungdom. You got a TV! I have to got a TV! Jeg har TV, du har TV også, ikke sant? Jeg har aldri vært noe særlig til ruteknuser, men jeg kan skjønne at folk betrakta det som en slags sell-out, da. Nei, selvfølgelig, antagelig var vi ble stemplet som,
som marionetter for systemet. Og det ble kanskje enda verre av det at denne konserten var jo i aller høyeste grad et gjennombrudd for det presset. Folk holdt seg jo hjemme, de knuste jo ikke ruter. Hei, hva er det dere står og selger? Vi selger fanzine. Fanzine, hva er det? Det er et musikkblad som gis ut av ungdom. Jeg tror Rockefilla var den første fanzine i Norge, men jeg er ikke helt sikker. Jeg gikk ned på filmklubben og rappet papir og brukte stensilmaskinen og lagde første nummer av Rockefilla i januar 77. Jeg husker jeg fikk min mor til å trykke opp de fanzinene som jeg lagde på jobben, liksom. De ble skrevet, de ble stensilert, de ble trykket opp, publisert og sendt ut og solgt i 15 eksemplarer, 500 eksemplarer, 1000 eksemplarer. Vi var vel mest opptatt av liksom å få ut budskapet. Disse bandene er dritbra, dere må høre disse bandene. Vi lagde fanzine i Bodø som heter Gakk. Ingen kunne noen ting som helst, men vi bare gjorde det. Og vi var helt vilde, altså. Det var travelt å være punker. Så de store avisene hadde jo musikkbilag, og noen spesielle musikkaviser var det også. De skrev veldig bra, men det var ikke den samme uttrykk for en stammetilhørighet som fanzinene var. Fanzinene var jo lime og bindeleddet, og man leste dem i filler, og ja, på et eller annet flyttelass så tror jeg ga opp å bære med meg den svære kassen med gamle utslitte Xerox-kopier, men det var ikke bare sånn at jeg kjøpte en fanzine og leste den og kastet den slik du gjør med en avis. Den fulgte meg. For oss, når vi skulle gi intervjuer, så tok vi forespørslene fra fanzinene minst like seriøst som en forespørsel fra Bergens Tiden eller Dagblad eller hva det måtte ha vært. Så viktige var de. En del av de skrivene var min første opplevelse av journalistikk som form, som skrevet form, ikke som nyhet og sånne ting, men at formuleringene var viktige, at hvordan du uttrykte det. Jeg var enormt inspirert av det. For meg som journalist var det kjempeviktig, fordi at det var et annet språk der. Det var støtet til en skribentkarriere, rett og slett, da. Og prisen går til LP-platen Materialtretthet med de aller verste. Prisen tilfaller LP-en Block to Block med Depress. Men akkurat når dette kunne begynne å bli litt kommers, da ga vi oss. Vi ga faen, altså, i dette her spillet der. At du må stille opp på konserter og stille med overalt. Vi ble lei av det. Disse prosjektene ble jo forlatt så fort. Så det kan jo hende at noen av de bandene, hvis de har fått lov til å holde på å utvikle seg, så kan det godt hende at det endte et veldig bra sted, og at de kanskje til og med fortsatt hadde hatt et av de bandene. Men jeg har inntrykk av at man løp veldig fort til neste prosjekt, da. Vi satte jo en dato. Vi satte 1. oktober 1979. Fra da av skulle det bare være oss, og vi skulle holde på til vi falt. Og det gjorde vi.